Navnet mitt er Roy Are Meldal. Jeg er 41 år. Jeg jobbet som verksleder i Felleskjøpet Agri de siste 7 årene. Hei, mitt navn er Alexander Sundby. Jeg er lærling på Felleskjøpet Barkåker. Jeg har vært der siden juni 2013. Mitt navn er Ole Weide. Jeg jobber som mekaniklærling på Felleskjøpet Kløfta og har vært der snart i 2 år. Her er masse vann i olje. Ja, nå er det ikke helt bra ut da, altså. Her er det åpenbart noe gjernt. Mine primære oppgaver er å holde verkstedet i gang. Jeg har det totale økonomiske ansvaret. Jeg har også ansvaret for å besørge at mine mekanikere har den tekniske kompetansen de har behov for å løse de oppdragene vi har satt å gjøre. Kundene klager jo på skriking i bremsa. Ja, men det kan jo komme av det, at det er vann i det. Da får du bare skru det sunt, så får vi kontrollere hva som har skjedd. Og så tar vi en vurdering etterpå hva vi gjør videre. Ja, okay. Det er god. Før du deg bort litt olje og sånt først. Ja. Grunnen til at jeg valgte å bli landbruksmekaniker er fordi jeg ønsket en spennende og variert hverdag. Å ha en genuin interesse for det en driver med er alfa og omega når du skal drive i den bransjen, fordi det gjør det så mye lettere å lære seg alle de avanserte systemene og maskinene som finnes i dag. Ja, da kan du bare løsne de båtene rundt på flensen. Ja. Den ser egentlig veldig bra ut nå, altså. Det har vært litt varmt her, men det går bra. Det er ikke noe sår eller noe. I Felleskjøpet så har vi et godt program for videreutvikling. Jeg har i løpet av de siste årene fått lov til å delta på et lederutviklingsprogram. Og det gir meg et bedre fundament til å utføre de oppgavene som jeg har som leder. Selv om denne nå ikke er skadet, så har den jo gått i olje med vann. Så vi bytter den allikevel. Mekanikerne har, ifra de er ferdige som lærlinger og får fast jobb hos oss, har de mulighet til å kurse dem også i flere trinn. Der de starter som vanlige landbruksmekanikere og ender opp som produktteknikere og spesialister. Vi har begge gått teknikk og industriell produksjon, etterfulgt av VG2 arbeidsmaskiner. Etter 2 år i lære fører det til at vi får fagbrev som landbruksmaskinmekaniker. Engelsk er et veldig viktig fag i landbruksmekanikeryrket. All verste litteratur fra John Deere og stort sett de andre fabrikantene kommer på engelsk. Digitale verktøy er en viktig del av arbeidsdagen, da vi bruker dette veldig mye i forbindelse med GPS-systemer, softwareoptimalisering og den type arbeid. Og det er spesielt mye brukt på nyere traktorer i dag, der nesten alle styresystemer er elektroniske. Hele traktoren styrer du egentlig fra det armlenet her og den skjermen. Og her er jo, det finnes jo ikke noe mekanisk i det hele tatt her, så alt er jo elektronisk styrt her. Girkasse, hydraulikkuttak foran, hydraulikk bak, GPS eller via kommandosenteret her da. På den traktoren her så sitter det et GPS-system som styrer traktoren selv ute på jordet. Så du trenger egentlig bare å sette i gang traktoren og fortelle hva den skal gjøre. Og så gjør traktoren dette her om og om og om igjen på hvert eneste drag bortover jordet. Jeg vil varmt anbefale å bli lærling i Felleskjøpet. Dette er en av de største bedriftene innen landbruket i dette landet. Og her får du noen unike muligheter til å skru på noen av markedets tøffeste og råeste maskiner. Jeg trives godt i jobben min her, og det er på grunn av hovedsakelig de gode kollegene og at jeg aldri kjeder meg her. Jeg har moro hele tiden og mye utfordringer som jeg trives med på det flotte John Deere-traktorene.